Livet som helsepersonell er meningsfullt, men ofte stressende og fylt med mange tidstyver. Dette er innovasjonspartnerskapet i Agder i gang med å løse, med hjelp av Telecare. Amir er hjemmesykepleier. Han bruker Telecare Go-appen for å holde oversikt over varslinger og planlagte fysiske og digitale tilsyn. Appen gir han tilgang til data fra installerte sensorer og et komplett bilde av situasjonen. Etter hvert oppdrag blir alt sømløst journalført. Linn er helsearbeider på responssenteret. Hun svarer raskt, betrygger og gir oppgaver videre til hjemmetjenesten. Dermed får Amir prioritert bedre tid til de som trenger hjelp. Telles dialogapp gjør det enkelt for hjemmeboende brukere som Trygve å dele sin helsetilstand, uansett hvor han befinner seg. Helsepersonell kan hente fram all historikk og følge han opp via den samme appen. Vi i Agder har utviklet en løsning som letter hverdagen til helsepersonell i tett samarbeid med Tellu. All pasientinfo, alarmdata og velferdsteknologi er samlet i Telecare med en enkel og trygg innlogging. Dette frigjør verdifull tid til å følge opp de som trenger det mest.